God 5. desember, nå er det mandag. Jeg er så jævlig sliten i dag. Klokka er 10:30 liksom, og jeg våkna for noen minutter siden. Jeg har bare ligget og slumret den alarmen. Jeg har jo egentlig ikke sovet ordentlig, men jeg har bare ikke giddet å stå opp liksom. Og det får være greit, på en måte. Man kan ikke stå opp tidlig hver dag. Så jeg var veldig usikker på om jeg skulle trene i dag, fordi at jeg har veldig mye som skjer. Jeg må redigere podcast som skal ut i morgen. Jeg skal til Stortinget klokka 16:00 for å snakke med stortingspresidenten. Og så burde jeg få også redigert en vlogg med sikkert den dere ser på nå da. Men altså, jeg tror kanskje trening utgår til morgen. Da er det kalender imens. Da var det en badebombe. Just gum. Jeg sminker meg. Heldigvis synes ikke herpesåret sår for mye. Det er så kjipt at det er bare når man får det. Fordi faen altså, det er ikke noe pent. Og det er vondt. Ubehagelig. Klokka er nå i hvert fall 12. Jeg skal bare sminke meg nå, sånn at jeg har gjort det. Så skal jeg begynne å redigere på podcasten. Og så skal jeg møte Linus 3:15, tror jeg. Og da, på vei dit, så skal jeg innom apotek 1 og få kjøpt meg Pro Lip. Fordi nå har jeg brukt basmesin på det der, og det kan man bruke. Sånne bakterielindrende sårsalver, fordi da sprer det seg ikke noe mer. Og så vil healingprosessen gå fortere. Men Pro Lip har jeg alltid brukt, og det har fungert veldig bra, og den... Jeg skal vise dere, fordi hvis dere sliter med herpesår, sånn som jeg, det ligger jo i familien. På en måte, hvis du blir smittet en gang, så har du det. Da kan det bli aktivert når som helst i kroppen din. Så jeg har fått det fra mamma og pappa. Som er en salve, og ikke den på stikk. Når du kjenner, hvis du sliter med det her da, og du kjenner at det begynner å prikke på leppa, smør den på med en gang. Jeg har den alltid i veska. Nå har jeg mistet den. Jeg har ikke hatt herpesår på lenge. Jeg tror ikke jeg har hatt det på flere år. Nei, det var nesten jeg fikk det når jeg var i Granca. Da smør du det på med en gang du prikker, og så går det faen meg over. Det er helt sinnssykt. Så det er i hvert fall mitt tips. Så den skal jeg kjøpe meg en ny av nå. Jeg har sjekket at den er på lager. Fordi den, jeg tror egentlig at den er på vei ut av produksjon. Fordi det er ikke så mange som har den. Og den har funnet i alle år. Det er mamma som har anbefalt meg den. Jeg skal på Stortinget i dag, jeg da. Skal på date. Det er jo den ikke greit kampanjen som jeg gjorde for mange år siden. Som jeg er så stolt av. Det er det stolteste kampanjen jeg noen gang har tatt del av og vært ansiktet på, og det er så... Jeg er så stolt over den kampanjen der. Og det er jo fortsatt en av mine hjertesaker, det her med netthat og hvordan man skal ytre seg da, på en måte. Og hvor mange som misbruker det ytringsfrihet-setninga til å si hva faen de vil. Og jeg snakker om bare, altså, voksne og barn. Så, ja, det er veldig digg at jeg skal kunne, at de inviterte meg til det her. Det er skikkelig stort for meg, og jeg setter skikkelig pris på det, at de på Stortinget da ser meg, eller stortingspresidenten bare er sånn, ja, men hun vil jeg snakke med for å finne ut av mer. Så dette blir helt fantastisk. Og så får jeg håpe at stortingspresidenten ikke legger merke til herpesåret mitt. Jeg synes det alltid har vært så flaut å ha det, fordi det ser så vondt ut, og det ser så ekkelt ut når det kommer rue, og det blir gult og sånt. Det er nok jeg som tenker mer på det. Det kommer ny oppdatering på Disney Dreamlight Valley i morgen, blir det vel? Jeg vet ikke hvordan det er i europeisk tid, men 6. desember. Så jeg har egentlig lyst til å bare game i helgen, for å være helt ærlig. Men... Nå står jeg utenfor lokasjonen hvor jeg skal på date. Jeg er litt stresset egentlig. Litt nervøs. Nerver før første date, vet du. Kan ikke det? Du kan ikke det, kan jeg ikke ta med. Han bor her, eller han jobber her. Nå skal jeg bevege meg inn. Tenkte å ta en kaffe på jobben hans. Sjukt fint da, der han jobber. Herregud. Hva er dette for et bygge? Tenk at lille meg skal på kaffedate her. Daten gikk kjempebra. Jeg må slutte å si daten, fordi nå har jeg møtt den, så nå kan jeg ikke tulle mer. Det gikk kjempebra på Stortinget. Jeg kan prate mer om dette på. Nå skal vi på Antonsport og få tak i noen architecture-lur. Ok, skal vi se. Sånn, da har jeg kommet meg hjem. Oi. Jeg har vært og shoppet litt. Ok, så jeg var en tur på blant annet Lager 157, og da kjøpte jeg meg bare en singlet. En helt basic singlet til 30 kroner.
Altså, for det første, møtet gikk kjempebra med stortingspresidenten. Jeg fikk til og med, fikk en gave. Jeg fikk boka hans. Og det var litt flaut, jeg hadde ikke med gave til han. Men jeg får ta med litt sminke til neste gang jeg møter den. Da tenker jeg han blir glad. Men veldig fint, altså så koselig at jeg fikk den. Så var jeg på Klaus Olsson, og da kjøpte jeg meg en ny sånn julestjerne som står på stativ. Fordi jeg har en sånn fra før, men sist jeg, altså i fjor når jeg var hjemme og hentet julepynt, så var den ødelagt. Så jeg trengte faktisk en ny. Jeg hadde egentlig tenkt å kjøpe en sånn som hang i vinduet, men det har jeg fra før, og så var det ikke flere igjen i hvite, og jeg vil ikke ha rød. Og så kjøpte jeg denne til 50 kroner, og så kjøpte jeg bare lyspære til julestjerna. Jeg kjøpte julegave til pappa, som da er skjeggolje. Han ønsket seg den her, for det han ønsket seg til jul, og han joggebukse, så da får han det. Med julestjerne til nutken, da skal vi bare sette på den et sted. Tada, det ble jo koselig da. Så koselig. Det er 6. desember. I dag så er det 6. desember, som betyr det kommer ny oppdatering på Dreamlight Valley da. Først kalender. Massage oil, champagne glitter. Kanskje jeg bare kan bruke den her som body shimmer. Den er sånn skimrette. Kanskje jeg kan bruke den som body shimmer. Monster sukkerfri sour strawberry creamy. Nå skal jeg lage meg frokost, så skal jeg, altså klokka er nå snart 9. Jeg drøyer den litt for lenge, men jeg er så trøtt om dagen at det er fy. Men jeg skal, lage frokost, og så komme opp på trening, og så terapeut klokka 1. Fra terapeut og alt, og terapeuten ligger liksom utenfor Oslo, det er derfor det tar så lang tid. Så nå er klokka 3:30. Jeg har vært på butikken, og jeg har hentet en pakke knekkbrød, salat, ost, krydderost, tzatziki, kylling, lepser, bananer, avokado, fjerne sminke med, denne Oatly kaffemelka, og egg. Hei hei. Ok, nå har jeg faktisk fått lastet ned den nye oppdateringen på Disney Dreamlight Valley, se! Den kom i dag, den oppdateringen. Og heldigvis for meg så har ikke jeg noe å gjøre i kveld. Jeg er helt fri, jeg har ikke noe redigering, jeg har ikke noe posting eller publisering. Det eneste jeg har å gjøre er å lage middag, slappe av, og da skal jeg bare spille det her og kode meg. I dag har vært en skikkelig bra dag, og jeg setter skikkelig pris på dager som det her. Jeg har egentlig bare hatt en meg-dag. Jeg har trent. Jeg ble veldig sjokkert over at jeg rakk å gjøre en leg day på under 2 timer, for det pleier jeg aldri å rekke. Jeg pleier å ta meg så god tid til fy, men i dag så visste jeg at jeg må kjappe meg. Og så dro jeg til terapeuten, hadde 1,5 timer der. Veldig fin time, og ting føles mye lettere. Føles som at jeg kjenner meg selv bedre og bedre, og det er veldig deilig. Jeg setter meg her igjen, ja, fordi det var så fint når jeg satt her i går, faktisk. Jeg har fått en pakke. Dette inneholder annonse. Jeg får ikke betalt for å vise dere det her, men jeg har en rabattkode hos I Can I Will, som er aktiv. Jeg har ikke noe samarbeid med de akkurat nå, det er kun den rabattkoden og litt sånn konvertering. Så, jeg tenkte å vise dere. Så rabattkoden er AMALE20. Jeg er ganske sikker på, eller AMALEO20, det står i hvert fall her. Og den kan du bruke på I Can I Will sin nettside. Åh, så deilig. Ok, dette er ikke et set, men det er samme kolleksjon og samme farge. Så først den her, sportsbilen. I en nydelig sånn grå, varm gråfarge. Nesten, ser nesten brun ut. Den har jeg i små, og så den her. Sykt fine genser med sånn sykt kult cutout. Og så kan du jo snu den andre vei også. Og så har jeg bestilt meg fra dette ribba setet. Ribbed Define. Denne her, grønne sportsbilen. Samme i tights. Den er bare sånn, den har ikke noen spesielle
contouring eller scrunch eller noen ting, men de sitter veldig bra på. Og dette tok jeg i small, og så er det samme bare i lilla. Så sånn ser sportsbehåen ut. Den er sånn lilac lilla, tror jeg. Og tightsen ser sånn ut. Samme som forrige jeg viste. Den så bare så deilig ut å trene i, og jeg angrer egentlig på at jeg tok den i hvit, men hvit passer meg veldig mye. Så det er bare sånn cropped, en cropped sånn crewneck. Det er kjempedeilig å ha på seg. Og så fikk jeg med sokker! Det bestilte jeg faktisk ikke, men tusen takk. Jeg elsker tennissokker, det er det beste jeg vet. Så husk å bruke rabattkoden min, den skriver den her, alle O20. Og 7. desember, det begynner å fylles opp her nå, holdt jeg på å si. Klokka er snart 9:30. Jeg har fått på meg treningstøy. Åpne pakken av den der min. Terninger! Har ikke noen bruker den på, men gøy å få. Surt godteri, sukkerfritt. Hele leiligheten, tatt en skikkelig skjev, både i krikker og kroker og under vask og alt mulig rart. Julevaska! Nå ser jo ikke strøkent ut, fordi jeg har så mye ting overalt. Det er ganske strøkent, så nå skal jeg ta meg en dusj for å vaske meg selv også, så jeg matcher leiligheten min. Ta dusje, fjerne selvbruning, bare sånn. Fordi på fredag så skal jeg på julebord med Centric, og da vil jeg gjerne ha fresh selvbruning. Det vi fjerner selvbruning nå. Hvor godt jeg kom på, altså. Dette her er den eneste, altså. Men det her er den beste til å fjerne selvbruning med. Den eneste som funker for meg. Så fra Bondi sa han, bare sånn. Dere vet det. 8. desember! Ja. Monster chocolate waffle. Da har jeg fått trent. Jeg tok ikke med dere på det. Og så har jeg bare fiksa håret litt. Jeg ble ikke helt fornøyd i dag. Jeg vet ikke hva som gikk gærent, altså, men ikke en bra hair day. Men jeg skal nå på dette hemmelige møtet, og så ses vi egentlig når jeg er ferdig der, tenker jeg. Fordi siden det er så hemmelig, så gidder jeg ikke å ta med på en kamera en gang. Og så kommer Camilla til meg i kveld. Senere i dag. Og så skal vi spille inn podd. Nå var jeg på møte. Det gikk kjapt. Det tok 3 kvarter, tror jeg. Det gikk veldig bra. Jeg håper det. Jeg synes hvertfall det gikk veldig bra. Så får vi se da.